komme til Marits Garnkaos. Den gangen her på tur. Ja da, og så er på fjellet. Det er oss. Skikkelig blanke fjeser, ser jeg. Ja, ja. Det er god året. Og for dere som da ikke ser det som er bak kamera, så kan vi jo si da at hvis dere hører litt sånne her klikkelyder og sånn, eller små humørspredende latter. Fnising, for eksempel. Så er det våre mødre. De sitter bak kamera og striker. Ja. Og så tenk da skulle forvise den ut, men jeg blæst litt for mye, så... Og så er det en blæst bort. Må passe på den. Yes. Så de sitter inn i lag med oss. Ja. Og strikker bak kamera. Ja. I dag er det altså det andre pinsedag. Mm-mm. I 2018, hvis du plutselig ser det her kjører langt frem i fremtiden. Så oss tok oss en spontan dagsferietur på fjellet. Jep. Så ja. Da var det 17. mai. Ja, det hadde. Gikk du tog? Et støkk. Et lite støkk. Jeg og jeg ikke tog. Men jeg er et annet tog enn det du gikk i. De har lagt om ny rute på toget på Oppdal. Så da var det enklere å slenge seg med, for det var ikke helt ifra å kjørske og ned. Det er en tur litt trygg. Liten runde nede i sentrum. Mm. Mm. Tok en syptur der, og så opp til dit du sto og så ned. Ja. Har du noe ferdige prosjekt, eller? Ja, et ferdig. Ja. Sånn apropos 17. mai. Ikke verst. Nei. Ja. For, haha! Jeg ble ferdig. Du ble faktisk ferdig. Så klart, hva det må til. Ja, da du begynte, så var jeg litt i tvil. Det må jeg nå ærlig innrømme. Men nå skal det sies at jeg ble faktisk ferdig 16. mai, da. Ja. Og jeg så det jo 17. mai, og den passet og kjører fint. Jo, takk for det. Det var kjempefint, det skjørte. Jeg er kjempefornøy med den. Vet ikke, det skjører det ikke. Ja, det gjør det. Det gjør det. Kanskje du skulle skrudd til lyden på denne telefonen din, kjære co-host. Ja, jeg hører selv. Selv i fjellet her er det egentlig ikke dekning, men det var tydeligvis ille nok. Ja, til og med glemt og slått og alt på telefonen min, men ja, ja. Ja, ja. Men ja, jeg har strikket for det nå, ja. Ja. Tar da Belmont-kardigan til Gudrun Jonston. Mm-hmm. En hvordan uttaler navnet? Jonston, tror jeg. Yeah. She's American, I think. America. Ok, greit. Og jeg har da strikket til Rauma Finull. Yep. Til dere som da er interessert, så er det farge nummer 469. Brukt knappe 6 nøster totalt. Hmm, 300 gram, med andre ord. Ja, den er. Det var ikke så mye da. Ute knappe, så var jeg 293 gram. Ikke verst, ikke verst. Så ja da, kjempefornøyd med deg. Men det skal jo sies at du vet jo egentlig ikke helt kan veie ute knappa, for du har jo aldri veid den ute knappa. Jeg veier tilsvarende. Det er bra at jeg har akkurat like mange knapper til hjem, så hvor veid de knappene? Mm-mm. Ja. Det var jo en utfordring i seg selv å finne knapper til det beist her. Ja. Men som alltid så hjelper du ut at du er. Ja, det er ikke noe problem. Ja da, sånn kan det gå. Jeg har da ingenting ferdig. Ingenting. Ja, det er. Det er verst for det, da. Jeg har mest av ett ferdig til, men jeg sparer til største. Ja. Jeg er ganske langt unna alt det, egentlig. Jeg er ganske nære på ett. Jeg begynner å lure på om jeg kanskje ikke blir ferdig med noe hele mai. Det er i så fall første måned jeg ikke er ferdig med en dritt. Wow. Det er godt gjort. Så, ja. Nei da, men du har du mer? Nei, du har ikke mer ferdig. Ikke mer ferdig, men jeg er rett mest av ferdig. Hvor mange prosjekt har du med deg, du, egentlig? Fire. Fire. Ja, men da begynner du, for jeg har med meg... Da begynner jeg på det minste da. For forrige gang så viste det jo frem at jeg har fått noe stripegarn i posten. Og jeg har begynt på sokka! Det måtte jeg jo bare. Så jeg har kommet så langt. Men skrik 90-tallet, spør meg. Det var så kul. Ja, det var kjempeartig. Så jeg fant jeg ville ha en litt enkel struktur, så det her er da Pebble Socks fra første, eller den her Beyond Vanilla Part 1. Knitting Expert. Yes. Mina Philip. Mm-hmm. Og så er det da garnet Nicole Simendes og Paint Supplies. Ja. Yeah. I think. Mm-hmm. Yep. Så må jeg komme så langt på. Mm-hmm. De har ikke strikk, de må være sånn her selskapsstrikk. Ah. Yes. Ja, men du har nå vært mye selskap da, hvis du allerede kommer så langt. Ja, det gikk ganske bra i et sånt 40-årslag. Jeg var her for 14 år siden. Mm-hmm.
Nei, kanskje ikke 14 noe. Uke siden. Uke siden, ja. Ja, rett etter å spille inn forrige. Ja. Men jeg tror kanskje de her skal få lov til å være med til Dublin. Yep. Men klarer du med bare ta til Dublin da? Nei, altså. Spørsmålet jo heldig med tre prosjekt. Dublin. Spørs, ja. Og spørs så. Men dette tar i hvert fall ikke så stor plass da. Kjekt å holde seg på flyet. Men ja, jeg skal jo da ha inn, for av en annen artig grunn, for jeg nøsta jo opp hele nøstet på i ei kake, og så delte den kaka sånn at den blir jo speilvendt. Mm. Men så kommer jo på en måte, de blå og de hvite stripene, de er på en måte litt sånn parallelt. De blå, ja. Ja da. Ha. De blå og de hvite er parallelle. Så det passer ganske godt, for jeg tenkte jeg skal ha hvit hel. Så da skal jeg strikke noe til neste hvite stripe, og så skal jeg ha ting i en hel der. Og. Smart. Men da blir jo den på samme plassen. Mm-hmm. Da er jeg flaks ute og har tenkt over det, heter det. Ja, det er det, vet du. Yes, skal det er jo mine sokker. Skal jeg fortsette på sokker? Det kan du gjøre. Jeg har ikke kommet så langt, men jeg kan jo vise dem. For jeg har nettopp startet. Oi. Så hvor langt jeg kan. ja. Jeg har begynt på rangbord. Jeg ser jo hva det der skal bli. Du gjør det, ja. Mm. Men det er mest fordi at jeg vet ut fra fargen hva det skal bli. Ja, ikke sant. Dette skal da bli bjørnlisokken. Ja. Av vår kjæres Marit Bergsgrønning. Som da er Fortuna Marit, også bedre kjent som. Jep. Dette er da mai-sokkeparet i den 12-18 samstrykken deres. Så jeg måtte vente til å ha ferdig en del før jeg kunne starte på, så startet her nå ferdagen. Og det er jo da i den fargen der. Ja. Dette er da Holst Highland. Eller er det Highland? Nei, det er Highland. Det er Highland. Jeg har lyst til å legge på noen Highlander, men det er jo en film. Ja. I fargen fjor. Jeg har to 50 grams haspa, så jeg har nøst opp. Skjønner fortsatt ikke hvorfor ikke jeg kjøpte den fargen der. Nei, men som sagt, du skal ta resten hvis du vil. For da blir det garantert. Så ja da, jeg kommer kanskje 1,5-2 cm i vrangborden, og ja, bjørnlig. Alle så jo at det var det. Ja. Mm. Trente øye så det. Ja da. Det var en sånn stor sekk fremover med masse ting i. Skal vi helt komme det? Prøve å åpne strikkveska, ikke sant? Ja, ja. Jeg har da strikket litt på breddet, ja. Denne kardigan min, vet du. Den som jeg har tenkt skal være ferdig neste helg. Blir den ferdig neste helg? Vet du, jeg tror egentlig jeg ga opp i går. Jeg tror ikke jeg blir ferdig. Nei. Nei. Men nå har den altså da, den har to armer. Ta-ta-ta! Og de er likens! Ja da! Yay! Jeg prøvde å, siden det ble litt sånn strip opp den ene, så prøvde jeg å strip den andre også. Mm. Ja, mindre funket. Ja da. Og så har jeg nå da oi. Kommet armene slutter her, så det kommer så langt under armene. Yay! Og du så jeg hadde ferdig med midje, på en måte, hva heter det? Midjeforming? Nei, jeg er ikke helt ferdig med utdatt. Jeg mangler to økinger utdatt. Mm. Og så, men så er det jo ikke bare det at den da skal være på en måte lang nok ryggen. Men det skal jo på en sånn vrangbord rundt hele. Mm. Som på en måte skal være sånn lang. Ja, du som skal ha et vrangbord. Jeg som er kjempeglad i vrangbord. Og i hvert fall så her når det er to rett og to rang. Det hater jeg jo. Jeg kjente på høring. Så nei, den her kommer ikke å bli ferdig til neste helg. Jeg tror kanskje ikke at det prosjektet blir med. Nei, det er over dammen her. Egentlig litt for stort. Ja. Med tanke på hvor mye som skal være med hjemme, så er det like greit å... Men jeg skulle gjerne hatt det ferdig da. For det er jo kjempe... Ja. Den er så deilig og så fin. Ja. Mønstret er altså da Pretty Little Ply. Mm. Og garnet er en sånn testbase for ulltøsene. Stemmer. Så det er en sånn DK-base. I 100% merino. Og fargen er da en bleik mogop. Ja. For det der var jo da den første utkastet. Det aller første type mogopen som du prøvde å farge. Jep. Det er det. Mm-mm. Så fin, blir det sikkert ferdig til hausen da, kanskje. Ja, du må ha ferdig til midtnorsk. Ja, det må jeg faktisk. Om du ikke er ferdig til Dublin, så må du ha ferdig til midtnorsk. Ja.
Det er flere ting som må være ferdig på mitt norsk, så ja. Det er heldigvis lenge til. Ja. Skal vi se. Så det var det. Så det var det. Skal så på deg en meste her, bare det. Ja. For jeg satt og strikket i går. Du strikket. Så trodde jeg aldri skulle bli ferdig, og så ble det siden bare, åja! Det var meste ferdig. Jeg er ferdig. Da måtte jeg bare stoppe. Da måtte jeg bare stoppe. Ja. Sånn at jeg fann meg på stasj. Dette er nå en stund siden dere har sett. Ja. Og det er langt for borte. Jeg kan hjelpe deg heller. Oho! Ta-da! Kjempefint! Dette er da... Mangler du mange striper her nå? Nei, jeg mangler ikke striper her heller. Jeg mangler den kanten her. Ok. jeg bladde om siden til mønstret, og da var det liksom bare at den kanten der. Ja. Så da bare, ja, men da stopper jeg nå. Så får jeg strikke den her størst og spinne så jeg får hjemme da. Det var jo kjempefint. Ja. Dette er jo da Vila Wrap. Fra The Shawl Society 2 til Helen Stewart. Ja. Det var jo det som kom ut i fjor. Sitt og nikke anerkjennende bak kamera. Tror det noen som er likt her. Beklager damer, det bestilling. Så feit det. Dette er strikket i sekk fra det store alpaka. Så det er jo kjempegodt og mjukt. Det er jo alpaka og merino blanding. Og en liten dash nylon. Ja. I da en lys beige og en mersk beige, og da en sånn oliven skogsgrønn. Mm. Det er jo kjempefint. Og hele greia er jo egentlig bare en hel haug med chevron. Ja. Som da strikket rang på baksiden, så det er jo veldig mange rangganger, men de er ikke så lang, så det går. Ja. De er liksom ikke så ille. Når du først tok opp at her nå, så hadde det jo gått kjempefort. Mm. For når var jeg startet på det her da? Vi startet på januar. Nei, det var januar, det var i fjor. Mm. Og kom mest da et lenger enn dit, tror jeg. Nei, for du har ikke begynt på den her, tror jeg. Nei, så la jeg bort det. Jeg tror jeg heller ikke jeg viste frem med det grønne. Mm. Så tok jeg opp at nå for uke siden. Sikkert da du er ferdig med Belmont-kalgen, tror jeg. Ja, det kan jeg. Mm. Så tok jeg opp at ja, for hun som har bestilt det, hun er plutselig bøggedat. Så da kan jeg hende og kan være lurt å få ferdig. Ja. Så da var det egentlig bare strikk, og det har gått unna. Det får du si. Så som sagt, nå er det bare en likhetskant som det er i andre siden oppe her nå. Ja. Men den skal jeg spare til stasj. Ja, skal jeg bare ta en liten sånn her, hva er stasj for dem som eventuelt nå lurer på deg? Ja, men så skal dere en... Ja, og nevne det senere. Så hvis du lurer på det, så bare heng med litt til. Mm. For ja, det er en greie. Mm. Det er jo bare et par dager til det, så... Jeg skal... Nei, jeg tror jeg tar det her da, sånn apropos stasj, nemlig. Oh, ja. Jeg kjenner å bli sånn kjempeblek når det kommer derfor. Kjempeblek er det. Fordi at... Den flir ut oss på kamera her. Skjønner jeg. Den, sånn her, fra i fjor så hadde jeg lavt å ha med... Altså, stasj skal bli ferdig med prosjekt. Mm-mm. Men det er også lavt å ha med å bli ferdig med ruta i for eksempel sånne memory blankets. Så vi måtte minne på Marit her nå. Ja. Husk på å vise frem til teppet sånn at du kan begynne å merke til nye som du strykker nå til stasj. Yes. For det har kommet på noen, ikke så mange nye, men noen nye siden jeg viste den frem sist. Det har kommet på en oppe her, som også er en sånn holstgarn. Mm-mm. Det var den e-farge jeg kjøpt. Ja. Hæ? Den er blek. Ja, den er veldig blek. Så det kommer på den her. Uh-uh. Her er jo bleeding spacen min. Mm-mm. Januarsokken. Åja. Ja. Og så kommer vi på den her. Mm-mm. Der er det jo... Var det julegåva? Nå er hjemmeslagsgåva til sånn tungengen. Julegåva. Nei, hjemmeslagsgåva. Hjemmeslagsgåva. Mm. Mm. Så. Enda mer sokk, kanskje er det. Ja da, hemspunnet. Mm-mm. Resten fra... Exploration Station, som er strikket. Strikket til meg til jul. Mm-hmm. Og farget. Ja da. Så nå, det begynner å bli faktisk ganske stort da. Ja. Sånn fra der. Er du snart ferdig, eller? Nei. Det er ikke det da. Men det er så bredt som det skal være. For jeg skal ikke ha noe bredere enn det her nå. Men det skal være cirka dobbelt så langt i hvert fall. Mm-hmm. Det blir fint da. Ja. Jeg tror det blir veldig fint.
det gjør seg så godt med den grå kanten du har inne her. Ja, jeg kjører fornøyd med det valget, altså. Mm. Jeg har, jeg begynner hver rute med tre omganger med en grå fabel. Og så putter jeg inn i... fjorårets Irland-suvenir. Ja. Så putter jeg inn i forskjellige rester til sokkegarn størrelse, tjukkelse. Inn i. Ja, jeg synes det, for det blir litt sånn her glassmaleri-ish. Her sokkeflak. Ja. Siffler. Men litt sånn. Nei, så jeg kjører fornøyd med den, altså. Så da kan jeg tolke ut at alle maskmarkørene som da nye fra siste viste fra her. Da skal jeg ta bildet. Kanskje jeg kan prøve å ta bildet ut her. Ja. Der kan det se ut. Kanskje. Og så... fin bakgrunn, ja. Ja. Og så kan jeg... sette på nye til å se hvor mye jeg fatter i størstørs. Ja. Så det var framdrift på teppet. Når du står først inn på teppa. Hun der tante Ulla har jo en sånn her teppe-along, vet du. Jeg har vel en plan om at jeg skulle få ferdig noe der, ja. Ja. Ferdig noe der. Var den ut mai, tror jeg? Jeg tror det. Ja, jeg har ikke rørt det teppet. Nei, i hvert fall ganske snart. Ja. Men mindre tekte meg til Dublin, da. Ja, min teppe til Dublin, da. Ja, det var akkurat det. Hvis du ikke skal komme til Karlgan, så skal vi ikke komme til teppet. Men det er jo ganske lite, da. For jeg har jo egentlig tenkt å kanskje bare ta det som barnestørrelse teppet. Ja. Nei, jeg tror ikke den blir ferdig, eget. Hopp over den, du. Ja. Kjem alltid som... sikker på om det teppet noen gang kommer til å bli ferdig. Men det noe helt annet sak. Mitt siste. Hei. I min eminente... Hei, mini-mini. Mini-spernberg. Ja, den der fikk jeg jo så hun... Heide, vet du. Ja. Trondrock. Den var med i den der... I min pakka. Med care packing som jeg fikk så. Den var okay. Nå her tvert. Ja. Og... hva har jeg oppi her, tror du? Skjer det at noen mange kommer til å date? Så bra. Det vises. Det er en grunn til at du kaller det for highlighter-sjal. Ja, jeg hadde døft om til highlighter-sjalet mitt. Ja. Av åpenbare grunner. Ja, du skal vises med det. Ja, jeg tror ikke jeg kommer bort med det første. Nei? Det har begynt å vokse litt rann nå. Ja? Det begynner å bli. Jeg er snart på 50%. Dette er jo da snowmelt. Og fra Helen Stewart. Mm. Dette var jo en kall som har i fjor vinter. Ja. Ja. Mm. Som jeg da er startet på... Nei, februar, mars i fjor. Liksom. Startet på dette her i januar. Og nå er jeg også skal vise frem at det er... Du har altså julemaskemarkørene dine som du ikke bytter ut når det ikke er jul lenger. I mitt forsvar. Ja, for hør ditt forsvar. Jeg startet på det prosjektet her rett etter jeg fikk både det oransje organet og de maskemarkørene. Ja. I den her 12 Days of Christmas kalenderen, vet du. Sant det. Og da ble det bare våren, yes. Who cares? Dette er ikke julefarget leil. Nei, det er ikke. Desto vær. Åh, hoi, nei da. Maskemarkør-politiet, faktisk. Jeg har hørt om bunåspolitiet, min maskemarkørs-politiet. Jeg kan stille. Ja, det er greit, ja. Jeg sverger herved å ikke bruke feil maskemarkører på feil prosjekt. Jeg skal helle det, da. Åh, hoi. Jeg skal følge på det. Min, ja. Du driver å strikke sjal, du. Rom tilbake. Ja. Dette er da... En av neste her fikk jeg fra... Det var fluffy. Ja, det er jo single. Fra hun... ja, Britt. Britt. Jeg skulle ikke si bita min, det var helt enig, men jo, det var på B. Britt, ja. Britt Stikkenerd. Hun har jo en podcast, og hun har jo den konkurranse nå i jula. Der er altså helhet til vann. 12 Days of Christmas kalender, som da gikk fra første juledag og utover 12 dager. Og da første dagen... Fikk du det der? Fikk jeg til Hespe her. Dette er da et haspe med single merino fra Pearl Soho. Jeg husker ikke nøyaktig hva den typen heter, og jeg husker heller ikke hva navnet heter. Nei.
For jeg har mest lapper. Den er oransje. Min er oransje, og den er så oransje at du feiter fram på kamera. Den er hele. Den er sånn med type oransje. Ja. Så, se for den har vært. Åh, ja da. Det måtte ha blitt sjal til det. Ja. Og jeg sa jo lenge at jeg ville ha strikk med et snåmelt i single merino. Mm. Og da kom jo du mer eller mindre å heve tak med. Ja. Du husker det? Dette er jo et cancelled lace. Ja. Der har jeg faktisk lapp inn. Ja. I da, this ain't the scene, heter ja, da farga. Jeg fann jo det der og lurt på hva i all verden tenkte jeg da jeg bestilte garnet der. Nei, si det. For dette er jo med, det er absolutt ikke det. Nei, det er helt sant. Så jeg var ikke så veldig lei meg for at jeg kunne få overtokket. Nei, det var helt greit, ja. 100% superwash merino, ja, fingering. Ja. I da en single. Mm. Og når jeg hadde de to, så måtte jeg finne en mellomting. Mm. Som du egentlig ikke fant, gjorde du det? Nei, for jeg søkte jo Etsy opp og ned etter et knallgult single med merino haspe. Mm. Det er jeg som ikke liker gult, vet du. Det er jo helt sykt. Så jeg endte opp med farger selv. Ja. Så det var jo ganske fort gjort. Så den ble neongul. Ja, den er så neongul som det ser ut som på kamera. Mm-mm. Jeg som ikke liker gult, men ja. Det er jo galskap. Det blir kjempekult da. Altså, jeg må jo ærlig innrømme at dette er galskap. For en gang skyld så skal jeg si at gult er kult. Det sier jeg aldri. For jeg er ikke gul. Hvis jeg skal gult, så må jeg jo oker. Og nå men... sitter mor mi her og gremmes, for det er ikke hennes skyld. Men ja, det blir kjempekult å bare se den siden her da. For den kommer verskelig frem noe gule nå, i lag med den oransje. Mm. For den har ikke vært i lag, de to har ikke vært i lag 4 nå, ta partiet her. Nei, for her er det den her spekla gul, og så er det spekla oransje. Mm-mm. Mm. Og da fortsetter spekla oransje hele turen opp hit, til nå da den gule kom. Så. Ja da. Jeg tror jeg må prøve å gjøre for dette her, for dette blir kult, og dette må jeg ha i sommer. Det må du. Og tenk da, hvis jeg får gjort ferdig den der knalloransje breathing spacen som jeg driver og flekker ut. I lag med deg. Jeg kommer til å syres for månene. Morlig reste oppgitt på haugen. Ja, men hun trenger ikke gang i lag med meg når jeg har det på meg, så det er så greit. Ja, du må ha på solbiler da, ja. Mm. Jeg har vært lurt. Ja, men hun har fått nye solbiler, så det er ikke noe problem. Nei. Så ja, det er det siste jeg har... arbeid med. Prøv ja. Å gjøre ferdig og tøm både sjalveskene og sjalpinnene mine. Ja. For de er opptatt av liksom. Det skjønner jeg. Så lurt. Sånn det kan gynne på litt. Og så har du da vært med det her kjempefargerike greia di. Så kommer jeg med noe som er fargerikt for meg. Ja, som egentlig ikke er fargerikt i hele tatt for du med. Ja. Forskjell på folk. Jeg driver også fortsatt strikker på det her fading point, vet du. Ja. Det er kommet så langt! Trenger du hånd? Snart. For nå er jeg da kommet til helt på å fade inn siste fargen. På del nummer to! På del nummer to, åja! Ja, ja! Så da kan du få lov til å hjelpe meg heller. Jeg går unna. For her er da del nummer to. Jeg trodde her var del nummer en. Neida. Og her er del nummer to. Den er da faktisk ferdig. Oh, yeah! Cool. Så nå skal da de møtes på en måte sånn her på midten, og så skal jeg strikke da en trekant opp mellom hver del. Mm-mm. Så det blir et helt kvadrat. Yes! Så nå mangler jeg å komme sånn hit kanskje på en annen, så mangler det så masse. Og det her skal bli ferdig til neste helg. Ja, men det har jeg tro på. Ja! Det skal vi få til. Og nå har jeg en liten plan nå, skjønner du. Hva da? Fordi at jeg må jo vent med å gjøre det helt ferdig sånn til fad med i stasj. For her er ganske mange meter garn. Ja, så, det er 5 nøster inn i. Så planen min nå er at jeg i dag skal strikke videre på det her. Og så skal jeg i hvert fall gjøre ferdig en trekant. Og kanskje begynne litt på den andre. Og så skal jeg blokke den. Og så skal jeg ta den med meg til Dublin og gjøre den ferdig. Så du skal blokke den ferdig? Mm. Jeg skal blokke den der den mangler en liten trekant. Ok. Det er plan. Ja, ja. Hva for ikke? Alt for stasj der. Yes, og hun har med seg et ferdig prosjekt til en ny festival. Mm-mm.
Så det her jo kjempefargerikt åt meg da, den her faktisk blir litt gult, men jeg kjempefornøyd fortsatt med alle fargene mine. Forresten, overgangen her vært perfekt. Ja, den overgangen. Det kun den som litt skarp. Ja, og den overgangen her også helt fantastisk. Mm, nydelig. For, det, for den helt borte her, den ser du jo knapt at det et mellom nøste her. Den her, ja. Du ser jo mest etter Mrs. Figg. Det ser ut som den blå og den burgundere går over. Det ser ut som den går ut herifra til dit, ja. Det faktisk en farge mellom der. Mm. Det da du vet du har feidet rett. At du gjort det ordentlig. Ja. At du brukte farge rett. Nei, så kjør det fornøyd. Kjempebra. Yes. Flink du. Så nå, der jo faktisk snart ferdig. Det er lært å, det er lært å klappe. Det er stille applaus fra sidelinjen. Ja da. Ja, så det her jo egentlig litt av grunnen til at jeg ikke blir ferdig med noen ting da. Jeg sitter jo med sånne store prosjekt på alle kanter som bare... Ja, men ja. Når du blir ferdig med alle sammen da, for du gjerne blir ferdig med dem ganske kast litt i karakter, i hvert fall flere av dem. Ja. Da må jeg begynne på den her Steven West-genseren min. Som har nå ligget rolig i... Hva for tok du til andre? 14 dager, kanskje? Hadde du bestemt det nå? Jeg har bestemt meg. Jeg har til meg plukket garn, men jeg har ikke med meg. Så du har vist frem det, vet du. Men orsker du å sette inn bildet, så har jeg bildet. Ja da, jeg kan prøve å sette inn bildet. Bare prøv å huske på å sende til det. Ja. For... han har et sjal som heter Fringed. Ja. Yeah. Som da et veldig enkelt sjal. Litt sånn halvmåne lignende etter det. Ja, du har litt den formen, men det veldig, veldig... Ja, det kjempehvitt. Hvitt, ja. I DK, altså da litt tjukkere garn. Og da med frynsa på hele kanten på henne. Og det egentlig det jeg ser den på. Og... Jeg skal minne på det når du sitter og kommer halvveis og leit og monter frinsa. Jeg må bare være ordentlig for at det verdt når det ferdig. Så ja da, jeg har jo da farget totalt 6 nøster med sterk for en god stens, ja. Og da var det 3 nøster i litt sånn knallgrønt, sjokkerende, og 3 nøster i litt sånn knalloransje, enda mer sjokkerende. Nei! Den var tetenkt et annet sjal, som det aldri har vært noe på. Så jeg fant ut at jeg må få brukt det der snart, for jeg kan ikke bare sitte og håre dalt karnet mitt. Jeg må bruke det som jeg har lyst til å bruke, for jeg har jo lyst til å bruke det. Og i da dette fungsjalet, så er det også når haspa med mohair, så det blir litt fluffy. Så jeg får gjennom lagret mitt og fant egentlig alt som kunne funke, så jeg finner et i sånne der jordtoner som jeg skal bruke til oransje. Så har jeg finnet et grønt som jeg skal bruke til grønne. Det er litt plasser, men det går bra. Og så har jeg finnet et i litt sånn magenta-series, litt merskar, som jeg da skal bruke for seg selv til et parti. Og så har jeg også finnet et gult, men jeg er ikke sikker på om jeg vil bruke det, for det er så mye stivere enn alt andre. Ja. Min time vil se. Hva skal vi se? Jeg skal bare strikke litt på måfås og se hvordan det blir. Ta det litt Steven West. Ta den, Steven. Ja. Go West or go home. For, ja, oss har jo da en Steven West sandstrikk gangen, som oss har sammen med garnbutikken Fortuna, som varer til 1. juli. Ja. Så der er det fortsatt muligheter god til tid å få ferdig nå. Om du begynner i dag, så er det fullt mulig å få ferdig et sjal, eller ei huv. Ja. Eller et sånn heter cowl, harsh. For alle mønstre hos er gyldig i denne kalmeren, så om du strikker bare ei huv et relativt lite plagg, så tæles det like godt som om du strikker pengono, for den er jo ganske stor. Så om du har et liggende som du har hatt liggende i stund, som er halvferdig, så gjør det ferdig og få det med. Det er ikke noe å si om du starter på for et år siden, bare gjør det ferdig og talk det med. Jep. Og så kan jeg dobbeltipp i både vår realgruppe og Garnbutikken Fortuna sin revelgruppe, for da får du to sjanser til å vinne. Det kan være lurt. Ja, så bli med, bli med. Det er mye fin inspirasjon i de her både skrammegruppene og begynne å bli ferdig tråd nå. Jeg prøver at det bare blir mer og mer til de grupperne, og etter kort så må vi nærme oss fristen.
folk begynner å bli ferdig med ting. Det er alltid så artig til ses par dagene før fristen går ut. Ja. Det er røste på, vet du. Det er det som er så gøy. Det er kjempeartig. Mm-hmm. Så det er jo en kalos, eller en samstrik og sår ganger inn. Mm-hmm. Så var det her stash-stash. Stash-stash, ja. Det er jo en... en samstrikk eller en konkurranse med seg selv og sitt eget stash på en måte. Ja. Som The Knit Girls har begynt med. Mm-mm. En amerikansk podcast. Ja, det er dem som på en måte er sånn her hjernen bak det her opplegget. Mm-mm. Som da går fra 25. mai til 27. august, mm-mm. Så det er ganske lenge. Mm-mm. Det er egentlig begynte som at det var i perioden Laura i den podcasten har ferie, for hun jobber i skole. Ikke sant? I år så begynner hun litt fyrre i det her avflyttes. Så, for det har liksom vært en periode sånn her, ja, men jeg må passe meg også sånn at jeg er med over og hva heter Revelenix, de årene da er OL, liksom. Det får jeg med deg også. Mm-mm. Og så er det jo ja. Tour de Fleece innen der, og det er jo sykt å få med. For her kan du da få med både på en måte ferdige prosjekt, det du spinner, det du hekler, strikker, vev, ja, alt. Alt egentlig som har med garn å gjøre. Yes. Verske det sånn. Og da er liksom clue at du skal bare gjøre det ferdig. Så det er ingen som har sagt hvor mye du må strikke på det innenfor den perioden. Derfor sånn som det er hvile-wrapping, og som jeg viser frem, der mangler bare kanten for å gjøre den ferdig. Men hvis jeg sparer den til 25. mai, og gjør den ferdig, strikken ferdig, og blokken og sånt som da, så er den gyldig. Alle de meter som er på deg er gyldig til stash-stash. Og det er derfor jeg har tenkt å mer eller mindre gjøre ferdig det her store sjalet mitt. Bare sette at det er en sånn liten trekant. Og så gjøre det ferdig. Derfor er det jo litt surt med den her kardigan som er nesten uferdig nå. For den ble jo ferdig 16. mai. Ja. Og min måtte jo gå den til ferdig til 17. mai, så jeg måtte jo bare gjøre den ferdig lille. Men jeg kunne ha fått med ca. 1000 meter der, hvis de hadde ikke knapt stash-stash. Ja. 1000 meter, det utgjør en del. Det utgjør litt. For det er jo sånne stadier da, ti grupper. Så du må peile inn på et stadie, med da antall meter du skal strikke opp, eller hekle opp inn, spinne opp inn hva du vil. Og da er det 1 kilometer, 2 kilometer. Nei, 1, 3, 5, 7, 10 og 15, tror jeg. Mm-hmm. Kilometer. Ingen sånn. Så det er jo en del. I fjor så satt jeg på 15, men jeg bomma med 300 meter, ingen sånt. Så det var såpass lite, ja. Jeg larte 3000, jeg husker ikke. Jeg tror ikke noe av 3 stod jeg hvertfall på denne greia som jeg har. Ja. Så jeg måtte ned på 10.000. Min... Ja, for at jeg opererer jo i den her at jeg ordner med en sånn her... samle post, og så samler jeg opp alt jeg har, så ser jeg hvor mye fyrre jeg velger gruppe. Det var jo det jeg gjorde. Så er det jo dem som har litt mer konkurranseinstinkt enn andre, som sier at nei, jeg skal på 15 kilometer. Mm-mm. Og sette der med en gang. Og starte på en måte den tråden i den gruppa, for du kan ikke bytte, du nemlig. Kan ikke bytte. Hvis når du har på en måte vært i gruppe, så må du helle der. Så hvis du da har satt det på 15, og men du ikke har gjort den ferdig, men du har nok til 10, så kan du ikke bytte. Nei. Da så, bare var datt ut og så jeg satt meg opp en sånn som du gjorde i den der skrabletråden, så satt jeg opp en sånn der samlepost, så jeg hadde bare samlet og reknet opp og alt sånt som da, så når det da var rett før i tidsgrensen, skal jeg si, så samlet jeg, eller tært opp alt og sjekket, dobbeltsjekket at jeg hadde de meterne som bare satt inn i den gruppa som jeg kunne komme i. Yes. Mm-mm. Så det er stash-stash. Mm-hmm. Alle regler sånn finner du nå i The Knit Girls. Mm-hmm. Og The Knit Girls, så de er tre ally girls. Mm-hmm. De har lagt ut informasjonsvideo med reglement og absolutt all informasjon som du trenger. Mm. Yes. Ja. Så skal ha oss tenkt å gjøre noe litt spennende i sommer. Og så ha en sånn liten plan, og så plutselig kom det inn litt premie, så fanns det ut at det her må oss faktisk bare gjennomføre. Det må oss bare kjøre på. Så skal han sommersamstrikk. Det skal oss, vet du. Som går fra... 1. juni. Til... Er det 30. eller 31. 31. juli. Juli. Juli er 31 dager. Det er den oppå der. Ja da! 1. juli til 31. juli. Altså da hele måneden, juni, juli. Ja. Enkelt og greit. Og da har vi tenkt å ha litt fokus på sommersokka. Sjokkerende at du skal ha sokka.
For da har jeg også litt lite tå. Jeg har bare ett par med sommersokker. Og det jeg også mener med det, da type ankelsokker. Mm-hmm. Eller med mye halvmønster. Ja. Som den blir luftig. Nei, den der ikke sommersokker. Ta... Det her vintersokker, eller ren kosesokk. Ja, sånn det tæller ikke. Det her jo den mor min som driver å strikke. Solsokken, heter den. Det ikke sommersokk. Nei. Så, ikke sånne. Ja, altså, det da snakk om... Ankelsokker, sokker med mye helmønster på, for eksempel. Yes, sokker. Eller en litt sånn sommerullblanding. Ja, for eksempel hvis du bruker et og så garntypen som det veldig mye bambus til. Mm. Helt fint. Bambus, bomull, ja, et eller annet. Jeg personlig har en tendens til å bruke mer til mine merinosokker på sommeren, fremfor dem som mer ull. De, har en tendens, de har en tendens til å bruke mye mer, eller i hvert fall plukke litt mer. Ja. Fra da den svære kufferten min på vinterstid, da plukker jeg dem som jeg vet er ulltid, og så heller jeg litt mer mot dem som kun ren merino på sommeren. Mm-mm. Det er med da. Ja. Så... jeg kommer nok til å gå for ankelsokka. Mm-mm. Altså, jeg bruker strikk sånn, sånn masse, kanskje, over herren. Mm. Og så, ja. Jeg har ett par ankelsokka. Mm. Det er i hvert fall 10 par for lite. Så ja, i hvert fall 7. Jeg må strikke med en her med ankelsokka. Ja. Så egentlig så går jeg de aller fleste sokka. Min kanskje ikke sokka med tofarget mønsterstrikk, for eksempel. Eller veldig tjukt garn. Var det litt sommerinspirert, tenker jeg. Sommerinspirert, ja. Eller sommer-ish sånn ankelsokka. Ja. Så er det da altså... Når den her kommer opp, så tenker jeg at oss kanskje allerede har opprettet gruppe, eller tråder i Ravelry-gruppa. Da blir det en skravletråd og en ferdig tråd. Ja, min starten er altså 1. juli. Mm-mm. Juni, mener jeg. Juni. Juni. Ja. Og for hvert ferdige prosjekt du har, for du kan jo selvsagt strikke flere, så kan du legge inn en per. Mm-mm. Søren sår er jo nase, ja. Min. Du kan få et ekstra innlegg. Ekstra altså, poeng, bonus. Bonuspoeng. Hvis du strikker med ultraskarn, altså garn som også farger. Og det du da gjør, det at du rett og slett du poster bildet ditt i gruppa, og så lager du en post til og legger inn akkurat det sånne bildet. Men da gjerne skriv teksten litt annerledes, for ellers så blir det flagget som spam, fordi du legger ut det samme to ganger. Men bare, hvis du bare har teksten annerledes på begge to, så har jeg ikke noe å si. Nei, du kan bare, hvis du på en måte skriver litt på bilde 1, så kan du på bilde 2 bare skrive bonuspost, for eksempel. Så det er godt nok. Jep. Da, nevn gjerne hva slags skade du bruker for deg, det er jo interessant. Mm. Så det er en selv liten er sånn ekstra bonus for deg som bruker ultøskaren. Ja. Så, har vi fått noen premie? Det har vi, og så har vi to premie. To premie. Og hvis det blir masse innlegg, så kanskje det blir flere. Mm-mm. Min her i dag, så har jeg i hvert fall to premie. Mm. Og så kan jeg kanskje begynne med den. Begynne med den. Patricia. Vet du hva, det her er helt fantastisk. Det er helt sinnssykt. Hun vil gi et sett sokkeblokker til den som en vinner. En vinner. I den størrelsen som passer for dem. Mm-mm. Det her er mine, så det er bare sånne eksempel. Mm-mm. Men du kan få et sånt par. Ja. Så, det er fantastiske. Og så kommer tilbake om informasjon om hvordan det skal komme til sånn, når den tid kommer. Yes. Men ja, dette er en mulig premie, og så ble hun så glad når hun sa at hun skulle få lov til å gi bort et par. Mm-mm. Så tusen takk. Tusen takk. Det er veldig kjekt. Det er kjempestas. Og så har vi oss en liten sånn spontantur til Løkken. Og da fikk vi oss jammen med meg altså et neste garn. Det var rart. Ja. Egentlig så var det litt rart. Men ja. Ja, ok, da er jeg taspe. Suffler fra siden her. Ja da, oss fikk med oss et haspe håndfarget garn fra Fortuna. Yes. Dette er da rykende ferskt fra deres side. De har nettopp kommet ned fra tørskestativet når oss kom der. Ja, de drev og haspa dem opp.
Och de har heller inte fått namn för oss var där. Så oss fick man se den här historien med namnet på så på de där för det är ju då tre färger. Det är då den gröna som oss är här och så är den blå och så är den röd. Som då uppåt kallar ett tre gammeltanta till Ellen, vet du så. Så det här är Olav. Och det är då ett garn med det är då 75% merino, 15% nylon och 10% bronsestelina. Det är nylon alltså. För de fann ut att de måste ha en brons sida där man lägger närme gruva. Så måste de ha honom med bronsig. Det ses sig själv. Det ses sig själv. Och det är nylon alltså. Ja, det ser det så gott till det gröna. Det fett så fint nylon rött chart igen. Det är fantastiskt. Det känns fram på kameran det hela tatt. Det är något som verkligen må nytas på nära håll. Så to mulige premier. Yes. Bli med. Vi sitter med hele oss selv. Kanskje det. Nei, jeg skal ikke. Nei, jeg kan ikke, vet du. Så det blir nok bra. Men ja. Jeg gleder meg. Dette skal bli utrolig artig. Tusen takk til Ellen og Marit for at vi fikk i Tespe. Tusen hjertelig. Og igjen, tusen takk til Patricia for at vi fikk svokkeblokker. Nå skal dere gjengsla skitt hva som foregår bak på kamera her. Nå driver vi med å prøve på et ærme. For å se hvor mye mer de må legge ut ærme. Og så sier de med kveskere sånn at de har ikke lyst til at de skal bli hørt på kamera. Ja, så legger jeg ut mer. Ja. Vent det. Jo, en ting til. Og så må vi ha en hashtag. Hashtag. Hashtag sommertøs. Jeg tenkte mer noe sånn her, men noe så kjedelig som MGK sommersokke, da. Så var den kledde, da. Sommertøs. Stemmer dere for sommertøs? Du kan ikke ha med deg som ekstra, da. Min, ok, da kan jeg prøve å bruke begge deler. Jeg skal legge inn hashtagene. MGK sommersokk? Ja, for Marit Garnkaus sommersokk. Eller sommertøs. Samme for meg. Ja, ja. Ja, ja. Det var da mammaen min som ville ha det. Det var jeg som sa, og hun stemte meg. Ja da. Så det... Det blir bra. Ja. Det blir bra. Hva er det da noe mer? Jeg sa forrige episode at jeg ikke skulle kjøpe noe mer garn, jeg. Ja, garn, ja. Ups. Funket ikke. Nei. Det skjer da, bortpå her også. Ja. Jeg kan begynne. Begynne ut. Fordi, det var jo en grunn til at jeg spurte løkker. Ja, fordi at de har fått inn at det garnet her. Jeg har jo gått tomt for den grønne fargen min på den vinterengenseren, som jeg tester ikke. Og nå fikk de inn, så da måtte jeg kjøre med en tur til løkken for å hente. Det gikk veldig fort. Ja da, så klart... altså, jeg har flere innbred, altså jeg har seks sånne. Jeg håper jeg skal være nok til resten til genseren. Hvis når du kommer der, så er det litt vanskelig ikke å kjøpe noe mer. Ja. Jeg har lagt så... pengeboka mi i bilen, med vilje. Det var kjøle lurt. Men siden jeg allerede skulle ha noe, så måtte jeg jo ha med pengeboka. Og så har han fått inn garn fra garnstur. Og det går nøste her. Det ropa på meg. Det er rart at det ikke står Marit på. Ja, vet du, det burde hette Marit, faktisk. Men det vet jeg. Nå flyr den på sidelinjen, ja. Den heter revtent. Ja, det er noen... Eller... Skjer noe som en revtent? Jeg sier noe revtent, og det heter revtent. Revtent. Ja, ja. Jeg vet det. Den her er som jeg. Så den bare måtte være med meg her. Den bare måtte. Ja, ja. Jeg kunne jo ikke gå fra den der, helt alene. Huff, så leit å ta høyne hans på den. Måtte bli med det her? Ja. Så den måtte bli med. Og så, var det med noe mer igjen? Det var med noe mer igjen. Fordi at den dagen, jeg tror det var den dagen, så har jo Vera Vellemaki, som er da litt fan til, lagt ut et mønster på et nytt sjal. Ja, stemmer. Nå henger jeg med. Ja. Og da fikk jeg plutselig en sånn plan inni hauet mitt. Det gikk relativt fort. Ja. Fordi at sist jeg var på Fortuna, så kjøpte jeg de to her.
Og så I den her nye, det, jeg tror det heter The Everything Shawl, noe sånt. Nei, ikke noe Everything, ja. Så det da beregnet to hesper med to forskjellige farger med merinogarn, og så sånn her mohair. Det veldig vinden for tiden, Folle. Ja, og mohair har jeg gjort. Så jeg kjøpte meg den. Så det har vært med mohair, ja. Men tror du ta blir bra, da? Åh, ta blir fint, da. Ja. Kjøpte den litt sånn I blinde, så jeg ble egentlig litt sånn glad, jo da, det kan funke, da. Det går fint, da. Så jeg kjøpte meg to sånne, for å være sikker på at det nok. Som jeg kan jo bruke I dag, jeg skal ta sammen med de to her. Tar du bra? Ja, jeg har, tror jeg. Men jeg så sjokkert for at du har så mye rødt for det, ja. Ja, hvem skal skylde det? Det sikkert min, da. Det jo egentlig jeg som rau, ikke du? Ja. Men jeg litt grå, da, og litt lilla. Ja, men jeg liksom noe der. Men jeg var fin! Ja, han det! Så ja. Det bare litt sjokkerende. Men nå skal ikke handle mer før jeg skal på Garnfestival. Nei, nei, nei. For det da... Jeg har handlet. Du har handlet? Jeg har handlet. Og da klarte jeg faktisk å si nei. Ja. Når du spør noe om jeg ville vært med og spleise på Porto. Ja, for det ikke noe med bare de toene her, det ikke at som må komme I posten. Jeg kunne ikke si nei til det. Så ja da, igjen, kjære Nicole Simenez, jeg føler at hun har et nytt permanent innslag, jeg. Ja, jeg føler hun har med hver episode her nå, senere, ja. Hun har, jeg vet ikke om hun enda har... Fargen kommer ikke fram. Der. Nei, da har det alt på plass. Hun har, eller har, har haft et salg. Jeg tror det var 10% eller sånt. Og da, hvis du I tillegg kjøpt over cirka 300 norske kroner, så fikk du gratis porto. Oho. Ja takk, så det var med to hesper til meg, da, det her, som det heter Spring, det jo da... Det ikke norsk, eller sagt, det ikke oppdagsvår det der da, for å si sånn. Nei, det her mer oppdagssommer, min ok. Ja. Så det her da denne Strong Sock-basen inga, som da 75% ull, 25% nylon, da I sokketjukkelse, fingering, såkalt. Sjølstrippa. Så du har jo da den lyse grønne fargen, og så det gult, og så det oransje. Og jeg lurer på om det kanskje to forskjellige grønne farger, jeg litt usikker. Min, det vil vise. Time vil se, for jeg føler at det her blir I hvert fall et par ankelsokker. Det blir sommersokker til å ta hvert fall. Mest sannsynlig et par vanlige sokker og et par ankelsokker. Men ja, ja takk. For det her jo et av dem som gjør skitt på lenge sånn. Og så... Den der liker jeg. Den her jo litt mindre, ikke fullt med da. Men det sitter jeg bak kamera her som sitter og peker på seg selv. Ja. Jeg tror hun har lyst på det. så den her den heter Bookworm. Så det var egentlig derfor jeg ville ha den. Ja, det passer fortsatt jo. Det mammaen min da, egentlig. Ja. Begge to... For hun, mor di, hun hører jo konstant på lydbøk. Mor min, hun jobber jo I bokhandel. Så egentlig så kunne begge to haft den med. Over gjennomsnittlig glad I bøk, begge to, da. Ja. Det jo... Og jeg, da. På grunn til at min mor og jeg det, sikkert, jeg vet ikke. Her det da grønt og lilla, og en litt sånn grå-ish, og en sånn brun-beige og en gul farge. Det litt kart inn her. Det selvstrippet. Litt plass til meg, men kult for din. Ja, veldig fin. Jeg liker. Veldig fin. Og de her da, de jo ikke noe forhold til det nøste som jeg nå venter på. Nei. Det neon. Ja. De kan jo ha på det til den her oransje breathing spacen og det highlighter sjalet ditt. Sånn at du går liksom I ett. Sånn at det ikke kommer bort. Ja. Dumt hvis du får mest føten liksom. Skjer som en bare, det en oransje flekk som du også har. Med et par neonfønt som kommer ikke. Hjelper ikke med så jobbe skoene jeg har, eller vet du? Jeg kom akkurat på en ting jeg egentlig tenkte skulle si, men nå har jeg enda glemt det. Hva da? Det sikkert litt spektig. Hva slags forbindelse var det? Nei, jeg aner ikke. Nei, nei. Nei, nei. Så ja. Har du noe mer nå? Nei. Begynner å snærme slutten? Ja. Begynner å kjenne at ja, det tre krakker å sitte på. Men ja, min Anna, det oss bestemte oss for da. Sitter I trygging.
Ja, som jeg har nevnt fryktelig mange ganger nå, så skal jeg jo til Dublin på strikkefestival, til Woolin, og så reser jeg torsdag. Jeg gleder meg kjempemasse. Se litt boka. Ja. Ja, tekniske problemer. Det var plutselig bare masse lilla linjer. Kan du spennende se om det kommer, om det kommer frem? Ja, også for så. Men ja, du skal til Dublin. Ja, jeg skal til Dublin. Og du skal treffe ho, kjære Kate Davis. Jeg skal på forelesning med Kate Davis. Og jeg har jo jokes-boka inne. Ja. Så, så jeg har lovet at jeg skal ta med meg den og få den signert. Vær snill, mamma. Ja, kan hende jeg bla igjennom den? Får jeg lete det? Ja. Får jeg lete å losse litt i den, for det her er en kjempefin bok. Mm-mm. Absolutt. Så ja, Kate Davis kommer. Du skal ta låne så mye du vil, bare du signerer opp til meg. Ja. Ikke du, nei, at du får Kate å signere. Jeg vil ikke ha signaturen din her. Åh, hva skal jeg da? Kjære Lise! Ja, gjør det da. Det er kjempemasse folk som kommer til Berlin. Nå hører du at du, Helen Stewart, som ja. Har designet det sjalet du driver å strikke. Begge sjala. Ja. Og kommer til Berlin. Så da tror jeg kanskje jeg skal ha med snowmelt-sjalet mitt. Det må du få til å signere det. Nei. Men kanskje jeg skal prøve å få tatt en selfie. Ja. Det må du. Ja. Så jeg skal prøve å få tatt litt bilder og filmet litt. Jeg skal ikke si, kan du talk med en sånn der pappfigur på meg, vet du, å talk med? Nei, jeg er ikke sikker på om jeg gidder det, ass. Ja. Sorry. Kjipt. Selv om at det kan bli litt bale å forme. Rett og slett. Ja, men jeg er mindre bale enn jeg har formet med. Nei, for du går selv. Jeg slipper å borre det. Så hører jo Ellen drev å snakke om å kanskje få til en, en felles podcast, men så sa jeg der. Oppblåsbar lise. Nei, jeg skal ikke ha med en oppblåsbar lise. Ja da. Nå tror jeg kanskje at jeg skal begynne å avslutte snart. Men ja, jeg gleder meg i hvert fall kjempe, og så skal jeg prøve å få tatt litt filmer og bilder. Jeg gleder meg på dine vegne. Og så skal jeg prøve å ikke synge karaoke på lørdagskvelden. Spørs om du blir tvengt til å gjøre røst ut for. Du vil tåke noe... Men om det blir det, så skal jeg i hvert fall sørge for at det skal bli filmet. Ja. Og synge noe som er helt bak mål. Bare for å... Synes du det? Ja. Noen som ikke klarer å henge med på teksten og... Oppstår bøgde med. Ja, men de har jo ikke den. Nei, min improviser. Kan jeg synge den a cappella da? Ja. Det var klar nå. De foreslo stev. Og det eneste jeg kan er den der hos svigermor, vet du. Mm. Kan du den? Nei, min nei. Ja. Det er den eneste jeg kan, så jeg kan jo ta den. Ja. Gjør det da, du. Ja. Nok om det. Da tror jeg at du skal... Ut og nytt veien. Ja, skal vi prøve å se om det går an å sitte i solveggen og drekke kaffe. Mm. Kanskje? Kanskje. Ut og blåse bort. Og kanskje vi skal prøve å strikke litt også. Ja. Ikke bare se på oss her toene som sitter i sofaen og strikker her. Det er dårlig gjort. Skal jo snudde kamera og vise noe bra, vet du. Skulle jeg, men jeg vil jo ikke. Sitt og reste meg med. Kanskje vi skal få tatt noen bilder og lagt inn etterpå. Ja, det må vi prøve. I hvert fall. Og så tar det oss plutselig. Ja, det er sånn.